Jeg har kommet til InsightStand. Vi har spesialisert oss på postproduksjon, I stor grad rundt Avid-produkter. I dag så viser vi hvordan du kan jobbe eksternt. Alle våre servere står I Danmark, og vi viser hvordan vi kan jobbe med materiale på I en webbrowser eller på en mediekomposer, men media ligger fortsatt på vårt kontor I Danmark. Du kan jobbe I mediekomposer på proxy. Du kan laste ned fullmateriale selv om du ikke på kontoret, og du kan jobbe selv om du mister forbindelsen. Du kan også bruke den hvis du ute og reiser for å laste opp materialet til din laptop. Brukere som på mediekomposer allerede vil kjenne seg igjen. Det en full mediekomposer som du jobber med eksternt, og I webgrensnittet så vil du kjenne all betjening, alle knapper, slik at det vil være naturlig både for en produsent som ikke kan klippe, men samtidig også de som kjent med våre produkter fra tidligere.